Kofferten? Nei, det der. En død overinkassosjef i et bagasjerom. Mer skal ikke til før ryktene svirrer. Ble han kvalt av en gjeldstynget brandsupporter som vil sverte Rosenborg? Hvor mye er det skyld at det kan når han kom da? Drept av en omsorgsfull mor med betalingsproblemer? For det går over lik for deg, Lise. Vet du. Eller tatt av dager av en eksentrisk kunstnerinne med adferdsvansker? Forbasker det ei med svårt! Og hvem var den mystiske trønderen som besøkte vaskedamen Jeanette? Kan sentralborddamene Gudrun og Tilda vite noe som kan løse saken? Nemlig! Eller må vi stole på en etterforsker med mindre håndbagasje enn andre på vår jord? Kan like i bagasjerommet si oss noe om hva som har skjedd? Eller har det for sår hals? Som et speilbilde av min svigermor. I mine unge pikedager foretrakk jeg sjøpølse, kråkebolle og blæretang. Mens i dag holder jeg en knapp på gravlaks. Nei, det er det der like også. Jeg får det fakorten ikke ut av hodet. Eier ikke de morderen anstendighet? Tenk å legge et lik i et nyrenset og pelettfritt bagasjerom. Der er du der nede. De kunne nå i det minste ha pakket han inn i plast. Og nå krever åt på til forsikringsselskapet til kemneren å få skademeldingen skriftlig for i det hele tatt å vurdere erstatning. Du, hvis ikke du betaler forsikring, blir du tatt av forsikringspolisen da? Johannes, kan du ta oss og lese korrektur? Jo, undertegnede krever med dette kroner 10.000 for liklukt i bagasjerom. Bagasjerom? Ja, du forstår det at det åren virker ikke, skjønner du. Virker den ikke? Nei, altså, jeg har bare trykket samme kohort. Ah! Ja, nå virker den! Politiet, de tar fullstendig feil. Jeg har ikke gjort noe galt. Jo, det har du. Nei, det har jeg ikke. Kemneren tar fullstendig feil. Jeg har penger i Oslo efter onkel Henning, min rettmessige arv. Og jeg var hans eldste. Hans øyesten, forstår de. Ja. Oh, nei, jeg sier ingenting. Jeg forlanger advokat. Ja, de kan sikkert få advokatfrue, men jeg vil nå bare netsje av billetterne. Det er klart jeg skal få se billettene, person. Nei, det er klart det. Ja, dette er min datter Lise. Er hun ikke skjønn? Jeg er mamma! Vi sitter nå på feileplasser. Det her er første klasse. Og de lytter kommer med meg bak på andre klasse. Nei, men vil de ikke heller sitte ned? Nei, de lytter nok følger med meg bak. Bak med arbeiderklassen? Vi gjør arbeiderklassen! Kom bak nå. Jamen, min gode mann, vi skal ikke bare ta en liten svøpedur innom en sovekupé. Min datter er så svak for menn uniform. Nei, ikke! Et meget interessant lik. Antatt strangulert med et trøndersk skjerf. Og som patolog spør jeg, av hvem, hvor og når? Skjerf eller ikke skjer, jeg stiller også spørsmålet, hvordan inntraff døden, med andre ord. Hvorfor er dette mennesket, en høyt ansatt tjenestemann i det offentlige, nå et lunkent lik? Men først altså, når inntraff den døden? For å finne det korrekte svar, bruker jeg dette enkle, men etterrettelige instrument. Et steketermometer, som jeg stikker inn i likets lever, den såkalte herpa mortis. Slik. Hva er livet?
et pust i sivet. Nonsens, sludder. It could have happened to anyone of us. Say you will forgive me, anyone of us. And what kind of motion I can give my heart away. Gud tenker på Hans Rønderen, altså. Hvis han brukte det Rosenborg-sjalet. Er det deg, Sharon? Å, Gud. Nå trodde jeg det var morderen som kom tilbake for å ta meg også. Det er selvfølgelig Sharon som kommer sent hjem fra skolen, ja. Jeg får jo så lite barnetrygd at jeg har ikke hatt penger til skolebussen. Sharon, var du forsiktig når du gikk over motorveien? Du vet, når det er 4,90 felt, så er det gjerne vanskelig å finne seg en luke. Men selvfølgelig har jeg gått av å løpe også. Men Gud, jeg tenker på han trønderen. Hvis det er den samme som drepte overinkastosjefen, og når han da blir tatt, da kommer han til å bruke meg som sånn albino. Da kommer jeg i avisen. Ikke for å være kynisk, men hvis du er artist, så er det veldig viktig at du tenker på karrieren din hele tiden. Akkurat sånn som hun, Natalie Nordnes, gjør. Måten hun har utnyttet Sondre Lerche på, bare for å få platekontrakt, vet du hva? Det kunne jeg aldri ha gjort. Jeg synes ikke hun er så veldig pen heller. Jeg synes det er akkurat som hun er helt flat hele her. Akkurat som hun har flatet helt ut. Men selvfølgelig, det er jo fordel å ha litt glatt hud når du skal lyge på alderen, sånn som hun gjør hele tiden. Tenk hvor rar verden er, altså. I går var jeg et helt vanlig menneske. Og i morgen så kan jeg være rikskjendis. Bare på grunn av en litt stram knute på et Rosenborg-sjal. Da vil Jeanette Ågotnes være på alle sine lepper. Nei, det gidder jeg ikke. Samme det. Jeg gir beng i om du er gravid. Nei, det hjelper ikke om du er i slekt med meg heller. Sorry, Mac. Ha det. Fy faen, damer aldri. Hvem er du? Jeg er det uekte barnebarnet til halvsøsteren til Georg Anker Hansen sin fetter på mors. Hysj! Vil du gifte deg med meg? Du kan det godt. Men da skal ikke vi ha særeie. Vi deler alt. Skal vi gå opp på rommet? Yeah, baby! Helsikkes bysko. Begge to er så galne foten. Men det er god til å gå i. Skal vi kappspringe? Ja, det kan vi noen gang. Da må du jamt overknyte skoene. Skal jeg hjelpe deg? Ja. Er du klar? Ja. Klar? Ferry? Gå! Gå, gå! Dekken, datter! Ja, dette var moro. Ja, dette var moro. Men nå litt med bæra. Jeg vet nå ikke da. Altså, jeg klarte ikke å finne ut hvem jeg likte best. Yin eller Yang. Så da ble jeg her med litt av noen i stedet. Nydelig musikk. Jesu, pia Jesu, koita. Celibate. Jeg vet ikke, det lå seg liksom ikke kombinere med rødvin. Så da blir det Amish da, og det passer jo fint, synes du ikke? Se! Det er jorden som rekker opp hånden og spør oss hva vi driver med. Hva er det dere gjør mot meg? Vi får prøve resonansen. Han registrerer alt, men han svarer ikke enda. Stå stille, Nils Arne! Helt stille, helt stille! Den har svart oss, Nils Arne. Den har svart oss. Halleluja! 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 Lise, endelig festlig. Deilig, deilig. Nå er vi her i hovedstaden. Se der, der er Karl Johan. Og like over Karl Johan-kneken, der ligger Stortinget. Og der var din morfar varamann. Glem aldri det. Enig og tro til Dovre faller. Og aller, aller øverst, der ligger slottet.
selveste slottet med slottsparken og gardisten og rhododendron. Ja, unnskyld, rhododendron er meget, meget større i Bergen. Det driter i hele slottet, det ser ut som et bibliotek. Se der, hovedstaden Skyline, Oslo Plaza, der skal vi bo. Det går, mamma, vi har ikke ro. Vi skal bo på ungdomsherberget. Ungdomsherberget, meg. Det skulle tatt seg ut. Visst har vi råd. Vi har penger i den norske bank, i onkel Hennings bankboks. Kanskje vi går nå, det lukter drit her. Kom så. Men så skyld deg, når kampen begynner om en halvtime. Ja, men det er jo ikke min feil. De svarer jo ikke sant. Ja, men tenk om vi kommer 3 minutter for sent, og så skårer Brann mot Rosenborg etter 2 minutter. Ja, da går vi glipp av et mirakel i hvert fall. vet du hva jeg ikke skjønner? I sted så drakk jeg av halvliter glass, og nå drikker jeg av vanlig glass. Og jo mindre jeg drikker, jo fullere blir jeg. Hvor mye er det egentlig du skylder kemneren, Konta? Jeg vet ikke. Jeg tror det er mye. Men jeg skjønner ikke, for du skal jo ikke skatte av svart arbeid. Skynd deg da. Skynd deg da, ditt rævhold! Ærlig gjester, ønsk velkommen. Atter en gang, vinner på randen! Se der, kommer de igjen. Skål! Skål! Jeg drømmer aldri mer. Jeg drømmer aldri. Jeg drømmer aldri mer. Jeg drømmer aldri. Et løfte om et liv, om et liv. Du sa du var rede for min varme. Du sa jeg var lyset i ditt liv, i ditt liv. At jeg var trygg i din favne. Du ga meg et håp om et liv, om et liv. Med den som jeg elsket over alle. Men våger jeg tro på et liv, på et liv. Med deg skal jeg få ditt navn. I mitt liv var det aldri plass for drømmer. Bare håpe på din godhet. Hvis du finner andre i ditt liv, i ditt liv, vil jeg få sorg av et sang. Na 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 na. I køen. Vennligst ikke legg på røret. Gud, altså. Se på disse kjendisene til da. Sitter på reven hele dagen. Gjør absolutt ingenting. Jeg bortsett fra å nippe til en drink i ny og ned.
De står fortsatt i køen. Vennligst ikke legg på røret. Gud, vet du hva? I går så hørte jeg en vits jeg ikke skjønte helt. Lo du? Ja, ja, jeg er jo godt oppdratt, så det er ikke det. Men den handlet altså om to dyslektiske tomater som gikk over en vei. Ja, den har jeg hørt, men det var ikke de dyslektiske. Nei, sant! De står fortsatt i køen. Vennligst ikke legg på røret. Men jo da, den ene tomaten den ble nå påkjørt, og akkurat sånn som i den gamle vitsen. Og da roper den andre tomaten, «Kom an igjen, ketchup!» Nei, det er nettopp det. Sånn var det før i tiden, sant? Men nå roper den ene dyslektiske tomaten til den andre, «Kom an igjen, Kenneth!» Skjønte du han? La. Jo, det er vogn 503 her, jo. Ja, hallo Martin, du Gudrun, du. Jo, hva? Du, har du hørt den der vitsen om tomatene? Jo, den har jeg hørt, jo. Ja, men nå skal du høre det. Det var to dyslektiske tomater som gikk over en vei. Og så ble den ene påkjørt, og da roper den andre, forstår du. Kom an igjen, Kenneth. Nei, det skal være ketchup. Nei, Kenneth. Jo, da visst skal det være ketchup. Du, jeg glemte å fortelle deg at jeg har fått tak i et parti med klippfisk. Du skulle vel ikke være interessert i et par kilo? Kan du lage deg bacalao, vet du? Ja. Kanskje med litt grann poteter, og kanskje litt grann rødløk, og kanskje litt grann deilige tomater, kanskje litt grann hvitløksalt, kanskje litt grann alehånde, litt grann oregano, kanskje litt grann steikt pale, kanskje litt grann forskjellige typer sennep, kanskje litt grann dijonsennep, kanskje litt grann gratinerte snegler, kanskje litt grann, jo, forskjellig. Er du ledig? Nei. Jeg har tur, jeg. Ja, vognen min står på Bergen politikammer. Taksameteret går og går, og pengene ruller inn. Ja, men kanskje noen andre tar den, da? om det er noen andre her som kunne tenke seg en tur til Brannstadion? Nei, det kan jeg aldri tenke meg. Nei. Tenk å sende opp altså 15.000 mennesker til Brannstadion, uten å ha et kollektivfelt til disposisjon. Gudrun? Hallo? Er du der? Da må du lese korrektur igjen, Johannesen. Uleilighetspenger for lik lukt i bilens rom for eiendeler. Kroner 10.675. Har det steget med 675? Jo. For jeg kom på det at jeg har jo en varseltrekant baki der, jeg. Og du vet, jeg kan jo ikke kjøre rundt og kollidere, for så å måtte sette opp en varseltrekant med like lukt. Der var du der nede. Rosenborg, ja, Rosenborg. Jeg går og henter sparingsutstyret. Jeg liker ikke vals. Vi supporterutstyr. Kanskje en Rosenborg. Sludder og pølsevev. Brannsangen derimot. Vi er de beste. Heia Brann er en cha-cha-cha. Gi meg brannutstyret, Veum. Vær så god, sjef. Takk. Ja. Den er dritig. Sånn. Nå burde jeg kunne gli ubemerket inn blant brannsupporterne. Herregud. Men hvorfor skal vi egentlig på denne kampen igjen, Veum? Fordi at modern kan være enten en Rosenborg-supporter eller en brandsupporter som prøver å gi skylden til en Rosenborg-supporter. Nemlig. Du lærer. La oss komme oss av sted. Sjavon, kan du hente fyr til mamma? Gud, når jeg våknet i morges og hørte at han sang Rosenborg-sangen på badet, da holdt jeg faktisk på å angre på hele trønderen. Men nå når det viser seg at han kanskje har drept noen, da... Det dreier seg faktisk om et drap. Da er det veldig viktig hvordan jeg fremstår i mediene. For du vet, nå kommer jeg til å bli et forbilde for veldig mange. Jenter på kjæresten alder, de kommer til å tenke på meg når kjæresten blir strepet noen. Og da er det veldig viktig hva TV-programmer jeg er med i. Jeg fortalte nettopp en vits til Gudrun.
Det var en gang to dyslektiske tomater som gikk over veien. Og så ble den ene påkjørt, og så ropte den andre, «Kom an igjen, Kenneth!» Kenneth! Hva de holder på med, jamt over. Har du ringt strutsafarmen nå? Ja, jeg har noe vel da. Vi kan hente Edjo i morgen. Edjo? Ja, men litt vel er to. Et hannegg og et hoegg. Foxtrot kaller tango, over. Hallo, Foxtrot, hallo, Foxtrot, det her er tango, over. Hallo, tango, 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 hei, hei, hei. Nå å melde, over. Foxtrot, nei, her skjer det ingenting. Hos det da, over. Hallo, tango, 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 tango. Intet mistenkelig foreløpig. Over og ut. Hun der kjæringen preiker med seg selv. Hva er det preiker om da? Tango, Foxtrot. Kanskje hun er danselærer? Typisk at jeg må på do nå. Ikke tull da, konten. Kan ikke du holde deg til pausen? Jeg tror ikke jeg klarer det. Tenk på noe tørt. Tenk på Kåre Billok. Ok, du. Jeg skal prøve. Hallo, tango, tango. Hører du meg? Tango, tango, tango. Jeg tror kanskje vi skal ta deg en dusj. Vet du hvor trikken til Haraldsheimen går fra? Ja, den går fra Storgata, der. Rett rundt hjørnet der. Du må gjerne sende fotograf, men jeg har problemer med grå stær, så jeg vil ikke... Cecilie på 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2... Ikke for det! Jeg kan jo saktens lette like kolde på Karilin-boksen.